Vi står her sammen med to representanter for Fremskrittspartiet i Ullensaker og Akershus. Og først ordfører Harald Espelund i Ullensaker. Det er din kommune som tar imot Fremskrittspartiets store landsmøte. Hva tenker du om det? Jeg synes det er fantastisk. Jeg synes det er en stor glede og det er en stor ære for meg som ordfører å få lov til å ønske landsmøte nå for faktisk tredje gang tilbake igjen i min kommune. Det gleder meg stort. Du har også med deg nærmest en hilsen i god FRP-politikk fra kommunestyrets siste møte. Det bør du fortelle til seerne på FRP-TV. Jeg vet ikke om jeg kan avsløre det, men på siste møte så vedtok kommunestyret vårt det enstemmig å halvere vann- og kloakkavgifter i vår kommune. Og det er fordi fondet faktisk har bygd seg opp. Det er den store tilveksten av nye innbyggere som kommer her, den store aktiviteten på byggesiden, som gjør at vi ikke kan bygge opp større fond. Og nå er vi faktisk desidert den kommunen i landet som har laveste avgifter. Dere kan dra hjem til hver enkelt kommune og se om dere er under 5000 kroner som prisen er i dag i vår kommune på vann, kloakk, feying av pipe og renovasjon. Sven Even Måmoen, du er fylkesformann i Akershus Fremskrittsparti. Du representerer på en måte da hele fylket. Det gleder deg vel å høre hvordan Espelund bokholder i sin kommune? Ja, det er veldig positivt, og det er riktig at her i Ullensaker har vi gjort viktige ting. Vi valgte Siv etter Carl i 2006, og vi gjenvalgte henne i denne salen i 2008, og nå skal vi lage programmet. Så man kan si at de viktigste valgene og politikken er blitt utmeislet her i Akershus. Så det er veldig positivt. Akershus omtales som Oslos grønne belte. Det består av 22 kommuner og står for så vidt, som de fleste andre fylker, foran store utfordringer. Jeg vet at du er veldig opptatt av hvordan Akershus kan bli rammet av bompengeflommen i hovedstadsregionen. Du snakket om 38 bommer da vi snakket sammen her før sendingen startet. Hva mener Fremskrittspartiet om det? Jo, det er helt riktig. Det skal tas inn 22 milliarder kroner av bilistene i løpet av en byggeperiode. Og det er klart, dette blir en voldsom belastning. 38 betalingspunkter, det er så betydelig at la oss si en sykepleier som skal på jobb på Ullevål sykehus må betale 11 000 kroner i året for å bare bevege seg fra Bærum til Oslo. Og for også å ta også den nordlige delen av fylket, hvis du skal bevege deg fra for eksempel Oppegård til Eidsvoll, fordi det er en håndballkamp der, så må du passere 4 bommer, og du må betale altså 190 kroner når du skal ha på ungen i bilen. Så dette tror jeg ikke politikerne aner hvor stort problem de har påført innbyggerne i regionen. Dette vil vel sannsynligvis også være en sak som Ullensaker FRP vil kunne bruke i valgkampen? Ja, vi har stemt imot i alle settinger. Jeg tror at faktisk alle partier er imot disse bompengene. De oppfatter seg selv som gissel for et storting som ikke forstår sitt eget beste. Ullensaker har ca. 29 000 innbyggere og er en kommune i rask vekst. Likevel så er dere blant de som har minst frie inntekter til disposisjon. Hvordan angriper dere det? Desidert minst i frie inntekter, og med den største veksten også. Vi har de laveste avgiftene. Vi har sagt til våre velgere, eiendomsskatt er bannlyst, det er oppsigelsesgrunn for administrasjonen, og så kommer noe sånt. Og likevel så klarer vi dette. De siste årene har vi hatt et gjennomsnittsoverskudd, netto driftsresultat på 35 millioner kroner. Det er jeg fryktelig stolt over. Akershus er også landets største kornfylke. Frykter bøndene her i området Fremskrittspartiet? Fremskrittspartiet beskyldes jo for å ville utradere landbruket. Nei, det tror jeg ikke på noen måte. Vi har jo en næringspolitisk konferanse som pågår mens vi står her nå. Og der vil jo Asmyr, som selv er bonde fra Sørum, bare slå det helt fast. At vi har andre måter å stimulere med større frihet for den enkelte utøver. Og opprettholde det fine landbruket vi har i Akershus. Ellers så har jeg lyst til å benytte anledningen til å også si at vi demonstrerer samarbeidet med Høyre, med Venstre og Kristelig Folkeparti. Så vi snudde 20 års rødgrønt styre for et år siden til et borgerlig samarbeid. Og det viser at Akershus, som et veldig stort fylke, der klarer vi å samarbeide.